skal vi se da. Hva Reidar har finnet på for noe glupt. Jeg har nemlig spurt om han ikke kunne hjelpe meg med å lage et kamprop til laget vårt, Myk 88. Så først så slo han bare haka ned i skotuppa. Du, jentefotball! Det smart. Men så vinste han heldigvis fort opp igjen da. Ja, det blir sikkert stilig, det biten. Men jeg hørte nok smella på han da han sto og fortalte nyheten til grøten. Du, biten på den megaflippen grøten skal spille fotball. Damefotball! Jeg synes jeg ser det med håndveska over armen, og leggbeskytterne bruker dem vel som skulderputer. Jeg. Og så sminker de seg sikkert før de tar straffe. Det garantert rouge på ballen, grøten. Så snart så kommer det vel sånne kvinnelige dommer også. Skal jeg vedde på at de holder opp gult kort for en spillerskjære det speilet på ene siden? Av og til så er Reidar så barnslig at Titten Tei kunne vært bestefaren hans, ass. Reidar vet godt hvem som leder 19. divisjonen i Sogn og Fjordane og sånn, men ikke at det norske kvinnelandslaget faktisk ble verdensmester i Kina i sommer, altså. Jeg sa det til henne, ja, da ble han dårlig flat som en markkryper også. Så sa han, ja, det er dritalt gjort å slå folk som er mindre enn seg, ikke sant? Det er smart å si. Nå skal vi se her hva han har finnet på som slagord. Sammenlignet med Myk 88 sitter andre lag enda på potten. Ja vel. Her var det et annet et bitten dødsbra på midten. Åja, han var litt søt, men jeg spiller på midtbanen, skjønner dere her. Her er det enda et slagord fra Reidar. Brann og Thiel og Hamkam, Rosenborg og Djerv 1919, kan bare skru knotta ut av skoa, for her kommer bitten. Det var det sløyrimet. I sommer, da vi kjørte rundt på ferie og sånt nå, så hentet det mange ganger at vi kjørte bak sånne grisefolk som rullet ned ruten og palma ut sånn bananskall og sigarett. Tesker og epleskrotter, og så til og med en brukt bleie var det noen som slengte ut foran oss, altså. Så føk den rett i fleisen på pappa, ikke sant? På ruta, altså, selvfølgelig. Så satt bleien seg fast i det som pappa kallet for parkeringsbotklypa, det er den der viskerne, for det regnet, så de gikk frem og tilbake og sånn. Og så pappa, vet du, holdt på å kjøre rett i myra, da ruta plutselig ble dønn fullt av sånn der babytiss. Når jeg ser sånt, altså, så skulle jeg ønske jeg var Superman. Nei, superkvinne selvfølgelig også. Da skal jeg bare bang, skyte meg rett ut av bilen og fly fram, plukke opp bleien, og så ta igjen den andre bilen og bare stille meg på veien og stoppe den med hånda i 110, ikke sant? Full skrems. Så skulle jeg løfte hele karosseriet som et lokk, og der satt de folka, de der naturgrisene. Så skulle jeg legge bleien rundt halsen på han som hadde kastet den ut, smelle igjen lokket, og skulle jeg si, det er min natur også, vennligst tørka deg på beina før du går ut inn. Folk har ikke haia ett poeng om ressurser, altså. Ta for eksempel tippekupongen. Kuponger er en ressurs, det sier seg selv, som du kan bruke til mye mer enn sånne her tippegreier. Når tippeomgangen er ferdig, så ikke pelm kupongen, ikke sant? De utfylte rutene, de kan du bruke til å lave strikkemønster, for eksempel. Og de som ikke er utfylt, kan du bruke til sånne her bondesjakk. Ellers så kan du lage lim av vann og mel og sånn, og så lime 10 tippekuponger opp hverandre, legge dem i press, og så kan du la dem tørke, og vipp, så har du det sunne og sprø klibrød. Ikke noe særlig delikat da, kanskje, men... Ellers kan man, skal vi se, man kan tråkle sammen 100 kuponger etter hverandre og rulle dem opp, og så kan du bruke dem til toalettpapir. Til glede både for oss og fotballlagene, for endelig kommer de alle til finalen. Noen ganger så blir jeg helt sånn mega romantisk, ja. Og da skriver jeg dikt. Kjærlighetsdikt, selvfølgelig. Så etter at jeg begynte med tipp, og fotball og ble midtstopper på Myk 88 og sånn, så er det fotball og tipping og sånn med i nesten alt jeg tenker å gjøre, altså. Til og med i kjærlighetsdiktene. Så en kveld for noen dager siden, vet du, så satt jeg og laget det følsomme stevet til Reidar. Så da jeg leste gjennom det dagen etterpå, så ble jeg lite flau og skjønne full fløsj. Skal jeg lese det? Hem. Som tippekupongens kryss vil jeg dekke deg med mine kyss.
Men Reidar, du vil helst meg glemme, og med andre kisse og klemme. Jeg syns jeg hører din stemme, ja, jeg kysser borte, borte hjemme. Du vil helgardere i kjærlighet, jeg tror mer på ærlighet. Reidar, du flyr rundt og flørtende og fjong, mens bitten trofast som en femukers kupong. Nemlig. Tenk om jeg hadde sendt det diktet til Reidar, da. Syns jeg hører han. Hel-Johan, hun ikke akkurat noen enkelrekke, hun bitten. Skal han ikke si noen ting til han, forresten? Han sendte meg det fjerne diktet sjøl en gang, da. Bitten, du stilig, både sent og tidlig. Du kremen, du fløten, du nest etter grøten. Nest etter grøten, da, du. En skjebne verre enn døden, sier jeg bare. Noen ganger så blir jeg helt sånn megaromantisk, jeg. Da skriver jeg dikt. Kjærlighetsdikt, selvfølgelig. Så satt jeg her om kvelden, vet du, og laget det følsomme stevet til Reidar. Så da jeg leste gjennom det dagen etterpå, ble jeg lite flau også. Skal jeg synge det, eller? Endelig tør jeg si til deg, Reidar, at jeg syns du er stilig og rar. Du søt og kul. Elsker du meg? Elsker du meg? Svar meg! Elsker deg, elsker deg, elsker deg overalt. Elsker deg, elsker deg, elsker deg overalt. Elsker deg, elsker deg, elsker deg overalt. I love you, Reidar. Hjerte og slippe inn en stemning så var. Du blir myk i sinn. I love you, Reidar. Vil du ha meg? Vil du ha sagt at du litt umoden, Reidar. Og jeg vet at jeg har flørta med Freddy, og at jeg driver og snakker litt for mye om han kule fyren i Bellona og sånn, men jeg mener egentlig ikke noe med det, skjønner du. Akkurat som du sikkert ikke mener noe særlig med å drive og sikle på hun engangsugla Samantha. Har jeg ikke rett, kanskje? Våg å si ja. Våg å si ja. Det fineste diktet jeg vet om, det det diktet til Einar Skjæråsen. Du skal ikke trø i graset, spede spira lyt forstå. Målløst liv har òg ei mening. Nemlig. Det burde både fotballspillere og alle vi andre legge oss på hjertet, syns jeg. Målløst liv har òg ei mening. Tenk på alle dyrene. Tenk på sånne burhøns, for eksempel. De kan jo ikke skrike ut sin forbitrelse eller kakle frem en protest. De bare sitter der, de. Inneklemt.
i et bur som ikke er større enn et A4-ark. Det er samme det som at vi mennesker skulle stå i et garderobeskap hele livet, dag ut og dag inn. Tenk på det. De stakkars hønene, i hvert fall, de er så frustrerte, vet du, at de river ut fjær etter fjær. Med eggeviten og vilje, holdt jeg på å si. Så river de av, vet du, helt til de står der helt nakne og tynne og fortvila. Jeg har tenkt på det, at det er kanskje litt søkt, altså, men at burhøns kan sammenlignes med kryssene på tippekupongen. De er like spinkle og inneklemt, både kryssene og hønene, liksom. Hvis jeg er i skikkelig sånn tippehumør, så kan jeg begynne å grine igjen. Jeg ser en tippekupong som er full av kryss og sånn. Da er jeg i skikkelig dårlig humør, altså, men da ser jeg for meg liksom like mange hønseskjebner, vet du. Så særlig fælt er det også å se sånne slurvete utfylte kuponger, vet du, med kryss som liksom er bare helt på vei ut av ruta si, på en måte. For da ser jeg for meg høner som liksom prøver å presse seg ut av buret sitt. Så derfor så vil jeg på det mest innstendige henstille på dette vis. Vær hønsynsfull når dere fyller ut tippekupongen. Egentlig så har jeg litt dårlig samvittighet, jeg, liksom, for at vi jenter inntar fotballbanene. For at det som kan skje, det er at kanskje mannfolka blir så furtne og barnslige at de slutter å spille fotball og finner på noe annet i stedet. Og det vil jo være innmari krise, ikke sant? For jeg tror at grunnen til at mannfolk spiller fotball og ser på fotball og sånn, det er at når de gjør det, så er det en av de ytterst få gangene som mannfolk tør å vise følelser, tror jeg. Ikke sant? Når de hopper rundt halsen på hverandre etter en scoring og sånn, så er det ikke bare fordi de har fått ballen i mål, tror jeg. Fanken så bra scoring, ikke sant? Gi syveren og gi treeren en klem, for eksempel. Men det som han egentlig sier, kanskje, det kan være at to ganger denne uka så har sjefen kjefta på meg så alle hørte det. Jeg er så deppa at det. Tenk hvis han tenker det, da. Eller når tieren omfavner keeperen etter en bra redning, for eksempel, så sier han bare sånn, den datt i gullklypa, vet du, og det er så kjempestilig, så er det kanskje bare noen andre ord for at i går hadde han kanskje kjempekrangel med dama si igjen, og nå truer han med å flytte. Og sånn. Det kan godt hende. Men den store faren, ikke sant, det er at mannfolka skal ta kontroll over jentelagene også. Da blir det krise, da, så begynner å kjøpe spillere av Samantha Fox-typen. Engangsugle med null peiling på fotball, ikke sant? Det blir den stilen. Det eneste de klarer er vel å dempe ballen med brystet sitt, tenker jeg. Jeg blir så irritert, altså, på mannfolk som dømmer jenter etter den der vinkelen på puppene, liksom. Helst så skal det være halv meter oppover pupp, ikke sant? Og får dem isbjørnskinn og peiskos i blikket med en gang. De skal passe seg, sier noe jeg, så ikke dama kommer så nærme peisen at puppen smelter. Full silikon ut av gulvet. Tenk om vi jenter var like dumme, da. Da hadde det vært ille å være mann, tenker jeg. Ta hårpryden, for eksempel. Da hadde de ikke hatt en sjans, ikke sant? Hvis de ikke hadde Bjartmar Gjerdesveis på brøstet og Tina Turner under armen. Hvis jeg noen gang fikk lov til å sette opp et sånt drømmelag i fotball, så skulle det bli et sånt lag som fikk sportsjournalistene til å dope skrivemaskinen sine for å bli først med nyheten, altså. I angrepet så ville jeg ha aha. Ha-aha. Ha-ha-a-a-ha-ha. Nei. Skjerta bitten. Aha skulle være på midtbanen. Sammen med Stein Lillevallen. For han ligner så fælt på han der Gullit, hvis han fiksa litt på sveisen i hvert fall. Også fordi han kunne liksom protestere på alle dommeravgjørelsene, så slapp de andre gjøre det. Så han kunne bare løpe rundt med den digre plakaten, hvor det sto «Spark ned dommeren, bare ta han Sovjet ut av Afghanistan!» Det hadde blitt susen over det, tenker jeg. Altså, som midtstoppere så ville jeg hatt Sissel Rønbeck. Skulle hørt hva Reidar kalte henne, forresten. Regjeringens svar på Leif Juster. Det er ålreit å si. Så skulle jeg ha han derre prinsen av Bellona, Fredrik Hauge. Han er dårlig samfunnsengasjert òg. Fy fader, han leder, altså, i motsetning til Reidar, da, som ikke vet hva ozon betyr engang. Ozon, sier han. Det er ikke det sånn nynorsk firmanavna? Bakar Pettersen og sånn? Herregud, jeg melder meg ut, jeg, altså. Så skulle jeg backe, de fire backene skulle være Hanna Kvanmo, Gro Harlem Brundtland,
og Elisabeth Grannemann, og så Vidar Theisen. Jeg synes jeg hører at et angrep er nå i ferd med å bygge seg opp på vingen i vest og trekke seg østover og er ventet inn over vår banehalvdel om 3-4 sekunder. Samling i dalstråka innenfor. Lynvingen, sier jeg bare. Og så i mål, Vivi! Ikke fordi hun er noe flink, altså, men bare fordi hun ville ledd seg kvekk i hjertet av lagkammeratene. Og så når det andre laget hørte den fjerne latteren til Vivi, så ville de trygle om å få rødt kort hele gjengen, tenker jeg. Vivi, hun ler smart, hun ler som hesten til Pippi Langstrømpe og modern til Fleksnes samtidig. Tenk om jeg hadde vunnet 1 million, da. I tipping, for eksempel. Ja, jeg kunne faktisk ha vært millionær jeg nå, hvis det ikke hadde vært for mamma og pappa. For at de har ikke sagt fra til meg om at det ikke er noen aldersgrense for tipping lenger. Alle kan tippe, ikke sant? Og alle kan vinne. Det hadde vært stilig, vet du. Om jeg, Bitten, hadde vunnet 1 million i fileren, så var det plutselig jeg som satt med gryn i familien og sånn, og kunne gi pappa og mamma lommepenger. Det hadde vært stilig. Hvis du signer opp rommet mitt nå, pappa, og vasker klær og mater gullfiskene, så skal du, ålreit, skal du få en hundrings. Så kjip som han er, så vasker han vel så mye at jeg kunne døpe noen til fosfateren. Æsj, det var teit. Og så kunne mutteren kunne få 50 kroner i uka for å vanne husfreden min, for den får alt for lite vann av meg i hvert fall. Eneste gangen jeg husker på å vanne den er når jeg øyner den sveisen til Dan Børge Akerø på TV-en, så den har ikke fått noe særlig vann i sommer i hvert fall. Så kunne den få ja, 1 000 i måneden for å gå på restaurant og ha det gøy og sånn. Og så skulle jeg stå i døra, så skulle jeg si, husk nå endelig å komme hjem etter 2. Nei, hvis jeg vant 1 million... Ja, det er det jo gode sjanser for nå. For nå blir det 13 kamper på kupongen, og flere premier og større premier, uten at det koster noe mer. Så det er ikke umulig at jeg vant 1 million, egentlig. Da skal jeg bruke den til noe ordentlig fornuftig, ja. Jeg vil gi 500 000 til Bellona. Anonymt. Altså bare hilsen Bitten nede i hjørnet, kanskje. Da tenker jeg han der nydelige Hauge ville blitt rørt, ja. Og Reidar ville bli opprørt. Han ville selvfølgelig brukt pengene sine på å tute og kjøre og bruke og kast. Jeg synes jeg hører han. Hva? Har du gitt 500 000 spenn til han der søpplekongen? Hold på meg, grøten. Jeg skal ha et sammenbrudd. Har du tørnet helt fra nå? Har bitten 500 000 kroner rett ut av vinduet? Og da skulle jeg svare nemlig ja. For vi burde pøse en masse penger ut av vinduet og ut i naturen. Og da hadde han slått seg for panna, tenker jeg, og stønnet og rysset på huet og sagt, naturen får det ikke bedre om du legger en 50-lapp under hver stein i skogen. Det eneste som ville skje, det var at grøten og jeg ville begynne å gå på bærtur. Begynne? Det sier han som har vært på bærtur hele livet. Nå skal jeg ringe til Vivi. Da må dere bare holde dere for øra, folkens, for det pleier å komme de nifse lydene når hun tar av røret. Altså. Vivi sier ikke hallo sånn som vanlige folk. Nei da, bare helt oppe i toppen av tryvannstårnet. Bare fordi noen ringer. Hallo? Skriker med den pipestemmen sin, vet du. Nå slår jeg nummeret. Sjekk høreapparater og krystallglass. Snart kommer det. Hallo? Yes. Så spak du er da. Har du kjærlighetssorg, eller? Har han nordlendingen din gitt deg fryken? Midnattsolens sønn var trofast en måned. Unnskyld, da. Trodde du hadde litt humoristisk sans? Jeg hadde unnskyld meg så meget, altså. Skal bare prøve å muntre deg opp litt. Jeg må fortelle om han nye treneren. Død han treneren. Du gikk glipp av noe, altså. Han er ikke akkurat noe Maradona, heller. Lang, tynn, sterk med sånn der flåklippet dialekt. Og så prøvde han å være steintøff, ikke sant? For jeg ble ganske sur på Nina, vet du. For hun spilte den sløve kampen, vet du. Så sa jeg det til henne. Nå spilte du som en ku, Nina, sa jeg. Og hun, vet du, tente som den raketten, ikke sant? Og freste tilbake. Mens jeg så på meg med det mega forurenset blikket. De mer, Bitten, de mer. Mer smalte. Tror hun har kjærlighet, så hun også, ja. Og da kom det fra han der gardintrappa, vet du. Nei, men jøss, jeg trodde dette var et fotballlag. Jeg har jo gitt et fjøs med ku og mer.
fjernt, nei. Og da kom den overklare meldingen fra Nina, ikke sant? Synes jeg ser en stut også, jeg. Gjett om vi fniste da. Han treneren, han flirer verre enn deg, altså som en geit omtrent. Og så sa han, dekk spelte som en sauflokk i dag. Bra, vi har gjeterund da, smalte fra Nina, ikke sant? Da begynte det å tordne, altså. Da synes jeg det var nok også, og da sa jeg det til Nina, rett ut, Nina, du skravler verre enn en papegøye, sa jeg, vet du, hva er den dyra da? Jeg har tenkt på en ting, jeg. Men jeg er i skikkelig sånn der filosofisk hjørne. Livet er som en fotballkamp. Det gjelder å finne et mål. Og da gjelder det å spille på lag. Og så gjelder det å ta sjanser. Og det gjelder å se muligheter og sånn. Og så gjelder det å følge reglene, rette seg til dommeren. Av og til så får du rødt kort. Og da føles det som om verden går i oppløsning. Men det som er litt fint er at hvis du serper deg da, og ikke gjør den samme dumheten flere ganger, så er du helt på høyden igjen etter en stund. Og akkurat som det er i fotball, sånn er det ellers i livet også på en måte. Man vinner, og man taper. Og så gifter man seg, så blir det uavgjort. Fotball er ålreit, synes jeg. Livet er egentlig ålreit. Men vi mennesker er ikke alltid så ålreit, må jeg si. Folk snyter og stjæler og fusker og lurer hverandre, og det verste er at de gjør det uten å skamme seg i det hele tatt. Avisen er jo stappfull av sånne gærne folk med lugubre konkurser og underslag, og de bare gliser og blir sånne lokalkjendiser og later som ingenting, synes det bare er stilig av følelsen av. Og så før folk drar på ferie, det synes jeg er fælt, for det har jeg lest om, så er det noen som tar med seg bikkja si ut i skogen, vet du, og binder den fast til et tre, og så går den. Jeg skulle ikke forundre meg om det er de samme folka som dem som skriver sånne sinte lesebrev og klager over at ungdommen er blitt så voldelig. Man høster som man sår, sier bestemora mi. Jeg skulle ønske det ble inn og være ålreit, ja. Både på fotballbanen og alle andre steder og ellers i livet, liksom. Så nå skal jeg synge en låt jeg har mekka sjæl, ass. Hilsen Bitten. Fotball er ålreit, synes jeg. Livet er ålreit også, men vi mennesker vi er ikke alltid ålreit, må jeg si. Folk sniter og stjæler og fusker og har ikke dårlig samvittighet i det, ja. Skal ønske det kunne bli ordentlig inn og være ålreit, ja. På fotballbanen og alle andre steder også. Gå ut på banen. Livet er en kamp. Vis hva du vil. Legg opp ditt spill. Slå til. Få til. Finn deg et mål. Finn en mening. Kjemp for noe. Og du vil score snart. Ballen er rund. Du har sjansen, tro på gull, og du vil vinne klart. Stå på, gi ikke opp, du kan vinne din kamp, du kan nå ditt mål. Stå på, gi ikke opp, du kan vinne din kamp, du kan nå ditt mål. Spill med på laget. Hjelp frem en venn. Uten å vente hjelp igjen. Finn deg et mål. Finn en mening. Kjemp for noe. Og du vil score snart. Ballen er rund. Du har sjansen. Tro på gull. Og du vil vinne klart. Stå på. Du kan vinne din kamp, du kan nå ditt mål. Stå på, gi ikke opp. Du kan vinne din kamp, du kan nå ditt mål. Målet må jo være å gjøre verden bedre, synes jeg. Folk tenker bare på seg selv, og det er så mange fæle historier om folk som tar med bikkja ut i skogen, for eksempel, og så binder de fast til et tre og går fra. Det er sikkert de samme folka som klager over at ungdommen er blitt så voldelig, tenker jeg. Man høster som man sår, sier bestemora mi. Finn deg et mål, finn en mening, kjemp for noe. Og du vil score snart. Ballen er rund, du har sjansen, tro.